Så litt forslag til hjemmetrening. Her har vi satt opp en nits med en fjær. Copyright Øyvind Mustafarta. Han har lært det for noen år siden. Da kan man kjøre hook hjemme. I og med at man ikke har noe til å holde midsen for den, så kan man gjøre det selv, og da har man denne. For på 6 så blir det litt for tungt å slå en korrekt hook, fordi man har tendens til å trekke seg. Derfor denne er veldig kjekt. Som dere ser, så fjerder den veldig fint. Og den her står i gang her. Kjører hook. En gang til. Nå må man trene hjemme. Samme kan du gjøre med straight riddle din. Her, du dodger, ikke sant? Du kjører straight ridd, så dodger du. Hvis du blir stående her, så skal du få den midt i fleisen. Her så kan du øve på det der med snap. Snapback, sånn at du ikke blir sånn at du skyver gjennom. For skyver du gjennom på denne her, så får du den midt i fleisen. Da må du øve deg på snap. Da må du øve deg på kjappe snapper. Kjapt og ekkelt. Så da kjører du med cross. Da ser du viktigheten av å få opp garden i en fortfell, så slår den rett i ansiktet. Her også er det med hook. Det nytter ikke å ha en tung hook som er treig. Ok.